Her sitter vi jo i hejsen, og hånden er godt. Det er der, der er jo. Her er tjukt. Det er ikke så mange som har kjørt der borte i denne, på de der elene. Men de, det er ikke vi bryr oss om heller. Lilla. Ja, ja, hva tror du? Her må vi jo stoppe en æremark. Får vi se. Hvordan det kommer til å gå. Vi kommer oss hjem igjen også. Nå tar vi en plass, det går litt sent. Ja da. Ja. Det var jo så utrolig fint snø også. Ja. Nei, det var helt vidunderlig. Da får vi håpe at vi klarer å skri oss ned med langs veien. Men vi har jo litt til kjøring før vi kommer ned. Det finner en fin... Må ut der, tenker jeg, ja. Det var så fin sol. Thank you.